Når Anniken spiller blokkfløyte, da hyler bikkja, altså. Så når hun øver hjemme, da er det et lurveleven. Hvorfor tilbyr du dø og rull når du ikke har lyst til å gjøre det jeg sier? Hæ? Egentlig er det jo alltid det letteste først, da. Ja. Og så når hun får for det, da, så er det jo snakken greier. Ja, jeg er klart, hun får jo så søt! Ja! Han syka deg ut. Mm. Oh my.